morgenen, og det med løs og megerskiftene her I dag. Og med oss på tråden nå har vi Freddy. Og Freddy, I dag har jo elven åpnet for årets sesong, og du har jo år etter år greid å holde til land den største fisken. Ja, det stemmer det. Hva trikset? Freddy? Hva trikset? Nei, og da jeg fortalte det, så måtte jeg skutte. Fiskes det med morsk eller sluk? Å, dæven, det var lett! Du, ta og legg deg den stangen. Få se på fiskekortet ditt. Fiskekort? Trenger ikke å fiskekort når man fisker med morsk. Nei, men du kan jo ikke stå her uansett. Du har ikke utstyr som egner seg til plassen, eller? Du, se her! Ta oss og kjenn! Æsj! Fjern dere jævla marken! Dasspapir til Anders! Nei, hvis det ikke dasspapir der, så det tomt. Skjer ikke at dassen privat, da? Du kan ikke bare kaste inn på andre. Hæ?
Fram og tilbake. Ja, ta over bordet. Ja, ta over bordet. Det passer litt.